Sveriges sinne gutter, alle kjenner oss. Er det noen som vil slåss, bare kom igjen med oss. Vi 20 gutter, vi hele gjengen. Og i kveld skal vi ut og holde jævlen med jævnen. Vi vært på burken hele gjengen, svarte Maja hentet oss. Er det noen som vil slåss, bare kom igjen med oss. Vi 20 gutter, vi hele gjengen. Og i kveld skal vi ut og holde jævlen.